Det er ikke lett å skaffe seg julestemning når det 15 grader ute og de siste snøflekkene ferdig med å forsvinne i midten av april, men det må denne gjengen her greie å komme seg inn i skikkelig julestemning når det skal settes opp juleshow på Løvenvoll. Og Terje, du vel en av pådriverne, initiativtakerne til dette juleshowet her. Fortell litt om oppdraget bakgrunnen der. Ja, altså oppdraget og altså ideen var jo at vi hadde lyst til å lage et show som spiller over en litt sånn lengre periode. Og jeg har jo vært så heldig at jeg jo litt sånn med rundt Løvenvoll teater. Og så hadde vi en idé om å prøve å sette sammen en gjeng med veldig, veldig flinke folk som kan spille show over en periode. Så ringte det umiddelbart til mannen her. Presenterte ideen, og sa ja. Jeg sa ja. Ja. Eller så hadde det vært veldig rart hvis du satt her. Hvis du sa nei. Det er lurt du heller har karriere her egentlig. Jeg sa jo nei. Jeg har fått den beskjeden. Og da var jeg liksom på en måte, altså jeg har jo sett opp til Are så mange år som komiker og humorist og forfatter. Så, og vi kjenner jo hverandre godt fra andre jobber og sånn. Og så tenkte vi måtte ha med et musikalsk, noe som rett og slett flinke, og som kan tilføre noe helt annet enn det vi kan gjøre. Spurte Hilde Marie, og hun sa ja med en gang. Og det er så kjekt når folk har lyst til å være med på ting og prosjekt som er selv mener gøy. Da. Og at vi nå sitter her og skal lage det som jeg tror kommer til å være ordentlig gøy juleshow. Ordentlig gøy. Jeg tror det skal bli skikkelig gøy, liksom. Ja, jeg er for. Ja. Det liksom next level gøy. Ja. Jeg var mest overrasket for at du sa ja, egentlig. Fordi du har ikke gjort så mye sånn humor-ting. Nei. Og jeg var jo i tvil, fordi jeg er jo veldig seriøs. Og... Hvorfor du var i tvil da, Hilde? Sannheten er at jeg sa ja før jeg hadde hørt hva det var han spurte om. Så du trodde du skulle ha en seriøs konsert? Jeg trodde du skulle ha en solo på en soloshow på Løvenvoll teatret. Jul med Hilde Marie, liksom? Jul med Hilde Marie. Nei, jeg sa ja med en gang du ringte. Jeg gjorde det. Men jeg måtte liksom allikevel ha et lite forbehold. Et døgn for å bare tenke om jeg kunne besvenge meg med sånne tøyskopper. Fordi det er vanskelig å drive med seriøs musikk da. Når de du også skal få folk til å le før jul. 35 forestillinger, liksom. Ja. Men... Nå angrer du. Nei. Det er mye gøyere for folk til å le enn en seriøst. Ja, det er mye gøyere. Vil du si at du angrer på hele karrieren din frem til? Det er det jeg sier. Nå sitter dere og jobber med juleshow og skal lage juleshow. Hvordan er det for det som sitter og er vant til å jobbe seriøst, som er skikkelig greier, så du sier, å jobbe sammen med to tullekopper? Altså, det er destruktivt. Jeg har ikke gått av dette her. Men det er like noe bildeskap av at når vi sitter og skriver, så sitter vi bare og tuller og fjaser. Men det er jo ganske seriøst. Altså, humor er jo ganske seriøst. Det å lage et show er jo litt arbeid. Nei. Det er arbeid, men det er jo tøyset arbeid. Ja. Det er jo sammenlignet med de fleste andre jobber du kan ha veldig useriøst. Og det er jo nok det som er fint med det. Ja. Nå er jeg jo litt skuffet over å ha møtt det seriøse alibiet vårt, og det viser seg at hun er jo ganske fjasete selv. Så det var jo en stor skuffelse for meg. Ja. Kanskje det mest useriøse av oss. Altså, det er mitt inntrykk så langt. Ja. Du skal ha show på hjemmebane her, Terje. Var det viktig for deg å plukke sunnmøringer når du skulle plukke samarbeidspartnere? Ja, hovedkriteriet var vel at de var sunnmøringer. For dette her skal jo være show, ikke bare for Ålesund, men også for regionen. Og Løvenvoll teater har jo også en ambisjon for å være liksom, en scene som skal appellere til regionen. Da. Og det at vi har liksom, folk fra såpass grisgrendte strøk som Stranda, var jo også viktig i liksom, den kabalen her. Så jeg er kvotert inn, er det det? Rett og slett. Ja, så jeg må ha litt... Hvordan er det å jobbe med sånne byfolk? Ja, det.
Nej, det är ju jag har lärt mig att tackla det. De, alltså Terje sliter ju mer med att umgås fotfolket. Men för mig går det redan är ju stant att tackla alla slags nycka, men Terje sliter ju en del. Jag märker med han vet inte hur han ska snacka till vanliga folk som är vokst opp på gar. Det er helt ukjent og fjernt for han. Så, men jeg klarer meg veldig bra, synes jeg. Når du vokste opp på strand, det var vel kanskje ikke kino når du vokste opp. Nå får du stille forestilling på Løvenvoll. Ja, det er fantastisk. Var det bytur til Løvenvoll kino når du var yngre? Det var det. Det var jo kino på strand da jeg var veldig, veldig ung. På ungdomshuset, som under uklare omstendigheter brente ned en helg. Og så var ikke det kino i mange år, og da måtte du ut til byen for å gå på kino, så da var jeg på Løvenvoll. Måtte dessverre alltid rekke en ferge rett etterpå, så jeg fikk ikke med meg det som skjedde etter kinoen, men de som her for å si at det var slossing utenfor etter filmene, så det har jeg aldri opplevd. Jeg liker det bildet folk utenfor Ålesund har. Og når Ålesund ska ut og kose så går det på kino, og så slåss de etterpå. Dette fikk jeg høre før i dag, men det var helt nytt for meg med. Nei, aldri slåss. Har du slåss etter kino på Løvenvoll? Ikke etter kino, men jeg husker vi pleide å møtes på Kirkemarka etter skolen og slåss. Etter skolen? Hva slags menneske du egentlig? Hva var det skolen da? Det var sånn vi møttes for å slåss. Det vi mente. Skal man bli ferdig med dobbeltime med ofag, og så det noen flykick ut på Kirkemarka? Det klart. Men nå bygger dere juleforestilling. Hvilke ingredienser det som viktig? Hva du må ha med, Hilde Marie? Hva du tvinger gjennom at du skal være med? Nei, ja. Det mye tvang involvert her. Men det må jo med litt... følsomme ting da, det må det. Så jeg har arrangert noe, jeg har skrevet mye dansmusikk før, så jeg har forberedt noen fine dansnummer da, som de kan få utfolde seg på. Mm. Og la oss umiddelbart si, vi har veldig mange ideer på bordet, og jeg tror ikke alle som kommer med. Det er ikke sikkert. Men når det kom på bordet her nå, er positivt. Ja. Takk, jeg er med. Takker for innspillet. Ja, jeg synes det... For det en ting som skaper julestemning, så er det de to kroppene her i fri flyt, altså. Voksne menn i dans, da er det dårlig jul. Men vi vet jo at, er det noen som kommer til å sette julestemninger da? Så er det du som kommer til å gjøre det. Det kommer til å bli noen fine julelåter. Det er nok jeg som tar på meg det ansvaret, ja. Det er nok det. Det jeg tenker ikke på meg det ansvaret. Du er egentlig ikke så glad i julen. Jeg er ikke glad i julaften, men jeg veldig glad i tida før. Ja. Veldig, ekstremt glad i tida før. Nesten. Ja, Are kom jo hit i nisseantrekk. Jeg gjorde faktisk det. Ribbefettet rann nedover, så jeg var klar lenge. Hvilke følelser kan vi forvente oss i følelsesregisteret nå, som vi må ut med i løpende forestillinger her? Ja, altså, latte er jo en ganske hovedingrediens i det showet her. Altså, vi sa jo ganske fort at en av de tingene vi skal gjøre en del av, er ting som vi vanligvis ikke gjør. Ergo, vi sa vel, vi har lyst til å spille revy. Ja. Gjør noen karakterer. Ja. Vi står jo vanligvis og gjør liksom stand-up-ting, liksom. Så det å gjøre skriv, vi driver og skriver noen nummer nå, som vi synes det, jeg synes det veldig gøy. Vi ler godt. Ja. Ja. Vi ler godt. Vi ler godt. Det er ofte det viktigste. Ja. Så det blir masse... Ja, masse latter. Mm. Og så blir det vel nok aktuelle tema. Litt politisk satire. Det kan det bli. Ja. Kan bli latter kan bli gråt. Ja. Det kan bli fortvilelse. Ja. Folk kan legge... Kan bli slåssing. Ja. Omtrent som i politikken ellers. Ja. Som livet selv. Som livet selv, ja. Ja. Men, ja. Men det er jo show. Det er... julestemning, og folk skal gå ut av Løvenvoll og tenke nå har vi kost oss i en time og ti minutter. Når er neste forestilling? Når er neste forestilling? Om en time jeg går inn da. Jeg kan ikke tenke om å spille på Løvenvoll da, som scene, som arena, som hus. Det var en av grunnene til at jeg sa ja så fort, for det er ikke så mange... så unike lokale å spille i Norge, så jeg gleder meg veldig til å
høyere lyden, ta folk I godt humør og latter inne på det fantastiske rommet der. Ja, for det jo helt unikt, ja. Sånn. Det spesielt. Ja. Nå skal dere planlegge en time og ti minutter juleshow på Løvevoll teater. Jeg veldig spent på hvordan det å sette seg ned og jobbe I lag I forhold til hvor godt dere kjenner hverandre, hvor mye dere jobbet I lag før. Altså, jeg har jo møtt, jeg har jo vært litt med Terje, og det jo, det tungt. Det ikke, det en kamp, vil jeg si. Hilmar veldig hyggelig, Terje. Takk. Takk. Vi veldig, veldig fin, jeg veldig glad for at dere, at dere koser dere I lag. Det det viktigste. Ja. Nei, altså, så langt, ærlig talt, så langt, så synes jeg det har gått bra. Men det jo mye som kan gå galt fremdeles. Det jo lenge til vi skal være ferdige. Men det jo... Det jo lett å komme med gode ideer til en sånn gjeng som dette her. Vi jo I ja-fasen fremdeles. Så kommer vi sikkert til nei-fasen sånn 24-25. Oktober. Ja, da. Men det jo det som gøy I disse fasene. Man kommer på masse ideer, så man lenge. Ok, men det prøver vi å få til. Og så den siste tiden, så det jo da det formes. Ok, det funker ikke. Vi begynner å teste ting for publikum og sånn. Så hele den kreative prosessen rundt hvordan et show blir til slutt, jo en sånn elsk og hat del I det. Fordi at vi skriver og utvikler ting som vi ikke vet om funker. Så jeg gleder meg sikkert til å gjøre det. På vanligvis gjør jeg det alene. Nå skal jeg gjøre det sammen med en gjeng, liksom. Og det jo det som jeg elsker med dette her, da. At vi kan være en gjeng sammen om en ting. For hvis det man forteller noe som ikke funker, så kan du bare si... Stor applaus! Ja, da legger dere press på dere selv, Dora. Løvemål 100 år I år. Første store forestillinger på Løvemål teater. Ja. Dere har hatt, håper jeg, mye tid, gått ut tidlig og fortalt om forestillingen nå. Når kommer presset på dere for å kunne levere? Ja, I det du sa dette her. Jeg har ikke sett på det sånn før, men nå kjenner jeg angsten kommer. Ja, men akkurat dette med 100 år, ikke dere, det preger ikke med seg veldig mye, for det jo jubileum I Ålesund absolutt hele tiden, så akkurat det ikke noe stort problem. Det byjubileum I tillegg, ja. Ja, det byjubileum. Flere jubileum? Hvor mange andre jubileum det? Ja, da, Parken Kulturhus var også 25 år. Ja, det 100 år I Løvenvål, 175, og så det jo 17 års jubileum fra vi møttes første gang. Det sant? Ja. Hvor det husker jeg. Ja, det Men, altså, jeg har ingen sånn, føler dere press på det? Nei, jeg føler bare glede. Og litt sorg.